Ja, her har vi Christian Nergård på besøk. Det første er jo veldig aktuell. Du har nettopp vunnet sølv i VM. Det skal vi komme tilbake til. Ja. Men vi skal snakke litt om ditt seilerliv. Ja. Som er ganske omfattende og aktiv som seiler har du vært i nesten 50 år. Ja. Faktisk. Begynte da du var 13. Det er mange som lurer på, skal du ikke gi deg snart? Ja. Men det skal du ikke. Det er et eller annet som liksom, du klarer ikke å slippe. Nei, det vil jeg ikke tro. Tvert imot, er jo, nå har du vel litt bedre tid. Barna har vokst til og vet ikke hvor mye du jobber, men du bør jo kunne seile litt. Det er fremdeles en prioritet i forhold til andre ting. Ja. Men enn så lenge så får vi det til. Merker jo at når man etter hvert som man blir eldre, så må man også... Viktig at man seiler mye, er mye på fjorden. Ja. Som ung var du en brukbar alpinist, og det er du kanskje en del i forhold til alderen, men der dabber man av med årene, det kan man trygt si. Ja. Men i seiling så er det ikke sikkert man gjør det. Nei. Alpint, det var jo en fin tid, men jeg hadde, fikk etter hvert en del problemer med ryggen, akkurat når det gjelder å kjøre porter. Men seiling, det går fint. Der trener jeg slinge, jobber med fysikk slik at det kompenserer, så litt plager har man, men det er ikke noe som har satt en stopper så langt. Nei. Det som fremgår av ditt seiler-CV, som jo er ganske imponerende, er at du har jo ganske lite jolle-erfaring. Ja. Du vokste ikke opp i optimist-jolle og e-jolle og sånne ting som mange av dine samtidig gjorde. Ja. Men du begynte vel egentlig å seile yngling med faren din? Ja, jeg tror egentlig å si at yngling var den båten jeg lærte å seile. Ja. Og du kan jo si til tider da, noen tider så skulle man gjerne hatt den jolle erfaringen i kroppen. Men jeg føler at det har liksom vært kjølbåt som har vært min greie. Det har jo hverken vært OL eller jolleseiling for meg, så det er greit, men Melge 24, sånne båter hvor man også får en form for jollefølelse, det har jeg også hjulpet. Men du var kanskje påvirket av faren din som trakk deg inn i dette miljøet, og han var jo typisk kjølbåtseiler. Ja, far var jo kjølbåtseiler, og han bestemte seg vel for i 74 at nå hadde han lyst til å begynne å seile med oss da, Peder og meg. Ja. Og så kjøpte vi en yngling som vi hentet inne på verftet Borge Brings. Ja, det var han som ligger yngling her. Ja, det var i 74, og så tok det jo 2 år før jeg var såpass stor at jeg kunne være med. Ja. Så det var jo første, eller min debut da, i et mesterskap. Det var 76 i NM i Molde. Akkurat. Med Erik Bråten og fatteren. Erik Bråten? Ja, det var vanngutta som hatt, og vi ble 2. Ja. Erik Bråten var god og særlig. Han var det. Finne. Vi har prøvd å lokke han ut på banen igjen, men han er vanskelig å få med. Ja, bruker mye tid og penger på flybransjen. Ja. Mm. Du sier at et av dine store høydepunkt, det var VM-sølv i Østerrike 1980. Var det deg som styrte da, eller startet du med Kanada? Ja, det var meg som styrte. Ja. Og så var det Jan Monrad Hansen og Erik Schwabe. Ja. Jan er jo noe eldre enn meg, så han hadde mer erfaring. Og med Erik da, så var vi et bra team, men jeg følte liksom at et gjennombrudd da med et sølv i et VM som 18-åring, at det var, det er vel en av de tingene som, akkurat på det tidspunktet da, var veldig høyt. Ja, ja. Altså, du regnes jo ikke egentlig som ung og lovende, men du har liksom hatt en karriere som har strukket over mange år, og du er jo, om du er bedre til å seile nå enn du var før, det vet jeg ikke, men du seiler i hvert fall ganske bra nå. Ja. Og det har du gjort i mange år, og har jo en statistikk da, på medaljer som er ganske imponerende. Men la oss gå litt sånn tilbake til da, fra begynnelsen så seilte du med faren din Kalle, og så begynte så overtok kanskje du den ynglingen, eller fikk den egen, jeg vet ikke. Nei, jeg er jo glad i å skru og mekke båt og sånne ting da, så det var historien egentlig at far og jeg vi hadde vært vår yngling, og vi kjøpte de bare som et skall, og så tok man da utstyr til båtene. Ja. Og fikk de helt skreddersydd som man ønsket. Ja. Så det var vel egentlig historien at jeg seilte først sammen med far, og så seilte jeg mot han i noen år, før vi gikk over i andre klasser. Ja, og da var det vel Soling som ble din neste klasse da? Ja. Ja, i og med at far kjøpte en Soling i 86,
nei, 76 da. Og kjøpte den båten som ble nummer 2 i OL. Ja, det var den båten til John Colius. Ja, så seilte jo far mest den da, men jeg fikk også mulighet til å låne den slik. Det var vel to retter, to i 83, så dro vi ned i en teatersje og seilte EM i Soling da. Ja. Men det seilte jo ikke mye Soling, bortsett fra den satsningen som jeg hadde med Dag Østerud og Kristen i 99. Ja. Hvor vi jo kjøpte en båt som var eldre, men den gikk veldig bra. Så vi var jo veldig med. Det ble jo to i flitig kiel. Ikke ja, rett i match. Ja. Det var jo selvfølgelig kjempeimponerende. Og da var jo, dette var liksom en del av OL-utdagningen. Ja, da var alle landene der for å kvalifisere fram da mot OL som var året etter. Så, så det var et veldig bra felt, men vi ble to og var fornøyde med det. Men liksom, finalen var jo i match. Ja. Og det er ikke noe match heller, så nei. Det ble en kort seanse mot Jochen Schumann. Ja, men han er ikke så rett å slå uansett. Nei, jeg har jo slått den ettertid da, i fem baller. Ja, det er noe annet. Ja. Men hvis du ser på Jochen Schumann så, og sett på filmen fra OL i Sydney, ja. 2000, ja. Den kampen mot Jesper Bank, ja. Det var utrolig jevnt og spennende. Ja. Og matchracing i første klasse, så du kan godt være bekjent av å bli slått av han. Det var... Det var jo en sånn kiel da, så på matcheret så var det en sånn, det var tribune rundt akkurat der hvor vi seilte og mye folk og speaker, og da var det de gråse norvegers Iberasjon. Ja, akkurat. Den har vi ledd fælt av i mange år etter også. Ja, det, men det var det vel også? Ja. Så da, 1999, så hadde du allerede seilt en del 5,5 meter, ja. Og da begynte det med at du seilte mannskap med faren din. Ja, jeg begynte egentlig å seile mannskap med far i 88. Ja. Så var jeg, jeg er 5,5 meter. Jeg var Alfredo i blant annet Turki, hvor du var og seilte. Ja da. Og så seilte jeg mannskap med han egentlig fra 88 til vel 94, hvor han trakk seg litt tilbake. Jeg seilte, styrte båten, fikk med gutta, og vi seilte blant annet i Kroesti, og så var det jo da vi vant VM i Holland i 96. Akkurat. Jeg husker godt Kroesti, da var jeg også med, og da var jo du nettopp overtatt båten etter faren din vel? Var liksom den første... Ja, han var jo med i 95 selv, men det var litt sånn at han hadde ikke anledning. Far fikk jo litt kreft, ble jo kreftsyk, og var da litt forhindret, selv om han heldigvis hadde noen år i tillegg. Da, så. Hva betydde faren din for deg, for din egen utvikling? Nei, det betyr selvfølgelig veldig mye. Det var den måten far inkluderte meg på. Han var jo en... Altså, han var en seiler som snakket høyt. Han liksom snakket sånn som han tenkte, slik at vi andre var veldig med på det som skjedde ombord. Mm-hmm. Og det ga oss også en annen veldig, kan du si, en ganske bratt lærekurve, da. Mm. Slik at man har jo noe man seiler med, og så sier de bare slå, eller gjør det, eller det. Men man har liksom ikke noe dialog. Men den dialogen tror jeg var veldig, veldig avgjørende for at jeg klarte å utvikle meg videre som seiler, og ikke minst at vi hadde det veldig hyggelig sammen gjennom alle de årene. Men Kalle var jo også en seiler som utviklet seg relativt sent i livet, som god seiler. Han var jo var rimelig god i OD og Knarr, som han seilte vel før det. Ja. Men det var jo først da han begynte med Soling og Yngling selvfølgelig, at han markerte seg virkelig på den internasjonale scenen, og det gjorde han jo. Ja. Han var veldig profesjonell i sin tilnærming, og hadde alltid gode mannskaper, og var jo en hyggelig mann å seile med. Mm. Men selvfølgelig gikk det jo bra. Ja da, det var noe med han at når det gikk dårlig så var det nå drar vi på restaurant og spiser god mat og det var liksom alltid den der spiriten om å gjøre comeback og at man skulle ha det hyggelig. Aldri noe skriking ombord fra han. Og han var jo veldig glad i seiling, og det var en av grunnene til at han etablerte denne stiftelsen her rett før han døde, som heter Moro og Seile. Ja, det skal vi tilbake til. Ja.
Men jeg husker også at han var leder for norske OL-laget. Eskegården var i, det kanskje var begge, både 76 og... Både 72 og 76, ja. Ja, det tror jeg han var. Og det var en dag hvor norske gutta gjorde det ekstra dårlig. Ja. Så sto han på bryggen og tok dem imot og sa, ok gutter, ta det med ro. Om 100 år er allting glemt. Ja, det var litt sånn hans humor da. Ja, ja. Men nå er det deg vi snakker om, og det er jo 5,5 meter hvor du virkelig har gjort din internasjonale karriere, selv om du har faktisk en sølvmedalje i VM i Melgis. Ja, det var jo en utrolig fin regatta, og den gangen veldig overraskende. Mm. Vi har jo seilt Melgis siden 96. Ja. Og det som skjedde var at vi gjorde en liten forandring på teamet før, rett før det VM-et, hvor Harry kom over og seilte med oss. Mm. Harry, det er også Harry Melgis, ja. Sønn av Buddy, som lavet i Melgis-båtene. Mm. Ja, da er han båtbygger, men han er jo en utrolig fin, flink seiler som jo også har seilt mye med, i, både med Kalla og meg i 5,5. Ja. Så var det jo da Johan Barne og Sigurd Hegg Paulsen og Harry og meg da, som ble to i det VM-et. Og det var jo litt sånn, da begynte de norske lagene å løfte seg. Det var jo Eivind Melleby med sitt lag. De ble jo 3 året før, vi var vel i Annapolis. Mm. Så vi ble da 2 år etter, så det er vel, vidt jeg vet, de 2 eneste Melgis medaljene, eller norske da. Mm, mm. Så, nei, det var absolutt et høydepunkt. Ja, du sier det selv at det har vært et av høydepunktene dine, ja. I seiling. Ja, jeg tror vi var nærmere 90 båter i et Melgisfelt, så det... Mm. Du nevner som et av høydepunktene i din seilkarriere et VM i 5,5 meter i Tyskland, ja. I Boltenhagen, som var da i 1912. Mm. Hva slags var stort med det? Det var 2012. Ja, 2012, ja. Nei, det var jo 2 seilere da, som er veldig meritert av Jochen Schumann, som har flere OL-medaljer, og Flavio Marazzi, som den gangen var på toppen i karrieren sin. Han vant jo EM i Star på Gardasjøen med rundt 100 båter, og slå de den gangen, det føler jeg var et høydepunkt at vi gjorde det. Mm. Men nå var det altså 1 poeng fra å vinne det siste verdensmesterskapet, og han som slo dere, Kuznetsov, han er jo også veldig god, har olympisk gull i Finnjolle vel, og kanskje ikke i stand å være med. Av flere OL-medaljer, og så har han jo vunnet Bacardi Cup med stort sett bare førsteplasser de siste 2 årene, og det er ganske bra nivå i den klassen her, så at vi i det hele tatt er... Opp og tukter han, og han hadde nesten bare flaks, han klarte den der ene båten på den lensen, ellers så hadde vi tatt det gullet. Ja. Så liksom når vi sier at vi liksom var 1 punkt bak, så er gutta enige om at det der var egentlig veldig, veldig bra. Vi var 17 poeng ned til bransje, så vi var i og for seg en klasse for oss selv, og da må jeg si, i forhold til Matheus, så var det, var det bra. Jeg skrev i Seilmagasinet at sølvet smakte som gull, ja. Og det var det kanskje dekning for? Ja, det føler jeg. Ja. Ja. Det, ikke sant, det er klart, når du da kommer i mål, og det skjedde rett før mål, hvor han har klart å komme forbi den ene båten, så trenger du et kvarter, og så er det over, og så begynner man å bearbeide og si liksom alle inntrykk, og liksom, hva er det vi egentlig har gjort? Mm. Hvis du hadde snakket om dette for en uke siden, så hadde vi kanskje nesten tenkt at det var ikke oppnåelig å være så nære, egentlig, Mathias. Så nei, det er ikke det du sier. Men det er ikke noe som Kuperen sa, at sølv er nederlag? Nei. Absolutt ikke. Nei. Men du har spredt deg litt over flere klasser hele tiden. Du har seilt Melgis, det gjør du kanskje fremdeles av og til. Mm. Du seiler Express av og til. Mm. Og så seiler du 5,5 meter. Ja, og Killing. Og Killing, ikke for grunn. Og Soling. Og Soling. Det er bare 5 type klasser, altså. Men Snipe, det har du sluttet med. Det ble en kort seanse. Det var vel egentlig et sånn... utenfor der vi bor på Snorra, så er det jo et veldig bra... snipmiljø, ja.
Og tenkte at det kunne være en båt jeg kunne ta med gutta, Kalle og Herman. Mm. Men, men de valgte vel egentlig alpint. Mm. Vanskelig å ha to sporter, og de, så det ble ikke seiling på dem, selv om de har kommet litt tilbake nå. Ja. Sist sommer, eller de siste sommerne. Ja. Så, så det var vel egentlig i forbindelse med det, og da var det, det ble for mye med alt, alt det andre man gjør. Så, så det er vel egentlig litt sånn, hvorfor seiler man flere klasser, og det går jo veldig på at, at hvis du skal ha, få seilt nok, mm. så, så er jo for eksempel tirsdagsregattar i Express og NM og i og for seg andre regattar, er jo en veldig fin måte å få tid på fjorden, få regattaerfaring og trening. Mm. Så fem og halv har liksom alltid vært en klasse jeg har seilt internasjonalt, som jeg har hatt veldig mye glede av. Mm. Soling er liksom en sånn comeback. Tenk på at min far seilte VM i Soling på Hanke i 1977. Ja. Og det er litt morsomt. Det er liksom, nå kommer det VM tilbake, og så det er litt av grunnen for satsningen i Solingen. Ja. Så har det etter hvert blitt et veldig bra miljø i Soling her hjemme. Mm. Entusiastisk brød, veldig, veldig bra, bra folk som er i den klassen også. Ja. Så det er grunnen til at det er... Det er jo veldig morsomt. Mm. Men skulle du seile 5,5 meter alene, så hadde du ikke kunnet seile regatta i Norge lenger, for der er jo bare deg. Og ja. Bent Christian Wilhelmsen holder jo til i Schweiz. Ja. Men det er jo interessant, fordi jeg er jo også gammel 5,5-meter-seiler, og da jeg hadde båt, det var rundt 1990, litt årene før, året etter, da var det en ganske stor 5,5-meter-klasse her. Og det var jo veldig kutt, fordi vi kunne kjøpe ganske rimelige båter fra utlandet. Det stimulerte klassen veldig. Nå er det ikke sånn lenger, nå er 5,5-meterne blitt uhorvelig dyre. Det skal vi komme tilbake til etter hvert, men i hvert fall så har det ført til at den klassen eksisterer ikke i Norge lenger, bortsett fra deg da, som seiler i utlandet. Det ligger et par båter i Riese, men de tror jeg ligger i en garasje. Ja, det stemmer det. Så det, sånn er jo det blitt. Men altså, 5,5-meter-klassen er jo blitt den store internasjonale klassen for deg. Ja. Må vel innrømme at det var kanskje en periode hvor det var klasse for gentlemen's klasse for alle under sveitsere, men det har endret seg. Jeg tror det er ganske høy. Jeg vil si at de siste 4 årene så har det blitt et veldig mye profesjonalitet. Ja. Veldig mye profesjonelle seilere som, som er med. Det er liksom 5-6 coachbåter i VM. Det var jo ikke vanlig på den tiden, eller vært tidligere. Det satses mye på nye konstruksjoner, nye båter. Mm. Så, er det bra eller dårlig for klassen? Nei, det kan jeg svare på om 2 år, ja. Når vi får nok statistikk med de. Ja. Nei, men det, altså, det har alltid vært noen som har bygget ekstreme båter. Ja. Bruno Marazzi bygget jo en gang både en ekstrem lettværsbåt og en ekstrem hardvindsbåt. Ja. Da går jo i lettvind, så er det jo da maks seilareal og kortest mulig vannlinje, og det motsatte da i hardvind. Men det blir jo aldri en god all-around-båt, så det er litt valget til eieren da. Hva skal jeg sitte der og grue meg til enten lettvind eller hardvind, eller skal jeg ha en all-around-båt som jeg kan hevde meg i? Så jeg har jo faktisk en gang foreslått, for 5-6 år siden, på et årsmøte i 5,5-meter, man skulle bare sånn, nå lager vi en E-type ut av 5,5, for den er så, den er så ferdig utviklet egentlig. Den er liksom, i denne boksregelen da, så er den så maksimert at det kommer ikke til å være store ting, nye ting, i hvert fall i følelsen av å seile båten. Men slik det ble med disse sveitsiske båtene som etter hvert dominerte helt, så var jo de også mer eller mindre entype. Så du hadde jo en ganske gammel båt og gjorde det kjempebra, og de nye var ikke noe vesentlig raskere enn deg. Nei, jeg hadde jo en båt fra 2007 og til i fjor da. Ja. Og var jo, vant jo sist VM i, gutta og jeg, vi vant jo VM i Sydney. Ja. Men sånn var det ikke før, du kunne ikke vinne et VM med en båt som var 15 år gammel. Nei. Så det er ikke riktig som du sier at du kom til et punkt hvor båtene var mer eller mindre like. Men nå får vi se de båtene som kom nå, eller denne som vant på VM i fjor, de fikk jo smake litt på
hvor kjipt det var i lite vind. Ja. Hvor de fikk et par 19. Plasser og noen 12. Plasser og sånn. Ja, de vant jo gullpokalen før det. Og der blåser det. Ja, ikke sant, da hadde de akkurat, altså, når det kan henge to mann med litt trykk, så henger de greit med, og så liksom, mer det blåser, så går det raskere. Nei, altså det, men det kan hende det ved at man tar sånn båt og kanskje tar den litt ned i det ekstreme og sånne ting, at man har funnet en ny overhandbåt, jeg vet ikke, men altså jeg kjøpte i fjor en brukt, men av de nye typen da, som ble T-bonet eller skadet veldig, og reparert opp igjen da, det er ikke noe problem med den båten, så det, så ja, nei altså, det er, jeg tror det er litt tidlig å si liksom om det er et sånt skifte på typekonstruksjoner. Men kommer du til å stille neste år når det er i Amerika, det skal være neste år på ny kontrakt? Nei, det var ingen som ville dra. Det er rett og slett for dyrt, og det er midt i juli, og ja, det var mange grunner, så var det liksom ingen som egentlig ønsket det. Så der har jo dette Europamesterskapet i BNHD i Frankrike blitt gjort om til et VM. Ok. Og da stiller du med coachbåt og trener og alt? Nei. Vi er ikke... driver ikke proft, vi har ikke coachbåter, vi betaler ikke folk, vår spirit er Corinthian, og rett og slett, vi ønsker å gjøre det bra for å bare være gode seiler. Og det, hvor lenge det var det vet man ikke, men i hvert fall så langt så er vi veldig happy med å rett og slett bare gå ut der og være bra. Vi hadde for eksempel i år et storseil som var, måtte bruke det gamle for et problem, et nytt vi fikk og sånne ting, så vi følte vi hadde en del handicap og en del ting, og da, men da sa gutter, nå må vi bare gå ut der, kjøre på og ikke tenke på det, og bare gå på riktig side og seile bra. Ja. Og det er bra at det fremdeles at det går an. Da. Ja, og dere gjorde jo bedre og bedre etter hvert som regattaen skred frem. Så absolutt. Så dere slo jo han Kusnerovic på slutten. Ja. Og tappte med et poeng, så det var jo veldig, veldig nær. Vi hadde det på siste toppmerke, ja. Og så klarte akkurat å komme forbi en båt 100 meter for mål, og så var det gjort. Så i det tatt å være på nivå med Matheus, gitt den seileren han er, det er vi veldig, veldig fornøyde med. Ja, det og gutta gjorde en kjempebra jobb, og vi liksom fikk bedre og bedre dialog, og liksom, vi gjorde en snuoperasjon som gjorde at liksom de siste 5-6 regattene så hadde vi ikke bare kjempeflyt. Ja. En annen klasse som jeg har lyst til å nevne, som jo har vært stor og som fremdeles er ganske mange med, det er jo ekspressklassen, hvor du har seilt, og det var jo ett år særlig, hvor det var nordisk mesterskap i Bunnefjorden. Ja. Da var du med og gjorde det veldig bra. Hvordan plasserer du det på listen over store prestasjoner? Nei, det var jo, vi var vel over 100 båter, tror jeg, det nordiske mesterskapet. Det. Så det er klart, det var for oss en vi ble vel tre i det nordiske. Det var en sånn der finalselass, hvor vi fikk doble poeng eller et eller annet, og da gjorde det litt dårligere enn det gjort de andre, og så var det jo egentlig veldig få regatta, for det var lite vind. Men, men nei, det var jo absolutt en triumf for oss, det, og ekspressklassen er jo et eksempel på at mange av disse entypeklassene kommer og går i Norge. Men klassen har jo klart å holde seg oppe veldig mange år nå. Og det er igjen litt som ekspress, som i Soling og som andre. Det er entusiaster som går inn og driver disse klassene og får opp interessen og sånn, som gjør at de kommer igjen da. Og det er, så ekspressklassen er en fin klasse, mye, mye bra seilere der, og det er absolutt, synes jeg, en utfordrende og fin klasse. Ja, og inngangsbilletten er ikke avskrekkende, så det gjør at det er mange, og kanskje flere ungdomslag som kjøper en båt sammen. Ja, det er det. Så det er veldig fint. Det er noen klubbåter der og sånne ting. Og, ja, det er det også. Det er det også. Jeg synes også det er morsomt med Solingens comeback da. Ja. Og det er jo Jan Linges mesterverk, kan du si. Og jeg har jo sært Soling selv. Det er en fantastisk fin måte å seile. Liksom det å seile en Soling på kryss når alt er trimmet som det skal, og den ikke krenger og folk henger der. Det er 5 og 0 selvfølgelig, men det er ikke noe...
Det er ikke noe særlig bedre følelse når du skjærer enn det. Nei. Nei, det er jeg enig i, men det er noe med egenskapene faktisk på lens, på soling og slør når vi hadde den gangen da, at man man fikk jo en, det ble ikke plan, men man mye surfing, ja. Ja, mye surfing på med den, så ja. Så bortsett fra litt lojæri, det merker man når man kommer fra andre båttyper, men det blir man vant til, så er solingen fremdeles en utrolig fin båt. Og, det er mange som sier at det beste kjølbåten jeg har sært noen gang, det er soling. Ja. Så det er jo rart at den har gått tilbake, men sånn er det jo ofte med, selv med 5,5 meter, selv med drake, de har sitt liv etter at de har blitt tatt ut av OL. Se på Killing. Ja, det har jo aldri vært OL-båt da, men... Men som en type klasse, så... Det er klart at det er morsomt, men det er litt sånn kultbåt på Hanke, for det er mange som har å kombinere litt sånn familieseiling og... Det er noen nede i Blindleia også, da. Det er noen nede i Blindleia også, ja. Ja, så det er noen miljøer rundt omkring. Ja, men det er jo, altså, det er jo en båt som går sakte og ser jo rar ut, men de er like. Og det er jo det som er poenget. Mm-hmm. 40 båter i NM, det er ikke dårlig det. 52 har vi vært en gang. Har det vært en gang, ja. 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 Så, nei, ja. Men det er som du sier, det er jo litt mer liksom familiebåt og litt lavere skuldreklasse, det er jo det. Ja. Men det er vel riktig å si at brødren Nergård tar skjærlingen i Killing ganske alvorlig? Ja, nei, det er jo... det er livet om å gjøre det. Ja, det er... Jeg fleiper inn med å si at det viktigste er ikke å vinne, men å slå broren min. Neida, det er... Ja, skal du slå broren? Peder har jo gjort det, egentlig den som har hatt flest medaljer og gjort det bra gjennom alle årene. Han har gjort en veldig men bra... Men nå i år var det deg som var best? Ja, de to siste årene. Ja. Da har jeg sært med Kalle. Ja. Kalle junior da. Ja, Kalle junior da. Ja, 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 det skjønner jeg. Nei, det er jo veldig hyggelig. Mm-hmm. Så han blir kanskje smittet av deg, sånn som du blir smittet av din far? Ja, han får skryt litt av det. Jeg synes han er utrolig bra som mannskap. Ja. Og, men akkurat nå så er han jo, han er på skilaget i USA i alpint og går på en skole som krever mye. Så han er 22 år gammel, så han er midt i gang med studiene. Så han er midt i, og det er alpint som har vært hans greie. Men får se, hvis han og broren som ble tre i NM i år, sammen med Thomas Mathisen, Herman, ja. Hvis de har lyst, så er det jo hyggelig det, at de kan være med og, ja. Og seile litt fremover, men nå skal de jo litt utdannes og ting som skjer, men de har absolutt grunnteknikk, så de er seilere, men de har ikke mye regatta-erfaring, så det får vi se. Men jeg har vært sånn veldig tydelig på, gitt liksom min fars historie, meg selv, at liksom de må gjøre det de har lyst til, og at ikke det skal være noen forventninger. Det er viktig for oss da. Mm. Men det er jo veldig bra, men det som vel er også et faktum er at barn av seilere har ofte forutsetning til å bli gode seilere. Mm-hmm. Og det er kanskje noen gener, men det er vel selvfølgelig også at foreldre som er seilere selv, de er villige til å bruke en del økonomiske ressurser på barna sine, som kanskje andre synes er overdrevne og som de ikke vil. Men de som har seilebarn, de vet jo hvor mye glede man har av seiling, og da satser de på det. Ja, sånn er det i alpint også. Ja, sikkert. Men er seiling blitt for alvorlig på et tidlig stadium? Altså, det kan ikke sammenligne med da jeg var ung, for da var det alt helt annerledes. Men da seilte du rundt i 12,5 og kutter og seilinger og seilte av regatta. Nå er det et veldig styr med å reise og gribber alt. Jeg tror ikke det er noe stor forskjell, altså fotball og andre alpint og andre sporter. Nei, det tror jeg ikke er det. Det er ikke noe annerledes enn det. Men det er mindre lek på sjøen. Ja. Jeg tror kanskje litt mer lek og litt... jeg tror kanskje vi gjør noen barn en bjørntjeneste og setter i en optimist alene. Mm. Og kanskje for tidlig. Ja. Men det er ikke lett det der. Du vet, det er jo en eller annen frykt også. Altså, litt sånn en båt som krenger og litt sånn litt mye vind og sånn kan jo være litt skummelt for noen unge barn da. Ja. Mm. Så derfor er det jo særlig en tomannsbåt. Killing for eksempel kan jo være en veldig fin start. Vi seilte jo en RS Feva med gutta våre og hadde en lek i en time med å kullseile. Ja. Så var den frykten over. Ja. Altså,
den som ble mest sliten, det var meg. Opp og ned, opp og ned. Men det har noe med det å være med i den der seansen. Nå vet jeg at man har man jo kulseilingskurser liksom, i basseng og sånne ting. Mm. Men å liksom, gjøre det sammen med barna og kulseile og sånn for å få vekk den frykten. Og, ja. Lære de å puste opp under båt og sånne ting, ja, tror jeg. Det er noe annet, er noe annet å røre på havet. Det har blitt dyrt, både å seile og alpint og tennis og til med fotball. Det har blitt ganske dyrt. Det er jo det, og det er jo ikke alltid liksom bare båten eller alpinskiene når man sammenligner sporten, men det er jo totaliteten. Hva trenerapparat koster, all reisingen og disse tingene. Og det er jo... Nå ser jeg at Lukas Bråten har startet et sånt stiftelse eller et fond hvor man skal gi de som ikke har økonomien sjansen til å kunne være med da. Ja. Så det er fantastisk. Det er ikke umulig at min bror og jeg prøver å se på noen sånne muligheter eller ordninger fremover for å kanskje gi litt tilbake til sporten da. Ja. Og jeg vet ikke hva du syns, men norsk seilsport er jo overraskende sterk når du tenker på de ressursene som man har. Og sammenlignet med andre land, England for eksempel, som jo bruker enorme ressurser på seiling. Mm. I Norge så har vi relativt små ressurser, men klarer oss ganske bra likevel. Mm. Så det har vel blitt en god... Man har fått til en god sånn idrettskultur innenfor seilsporten. Ja. Så vi har faktisk en 2-3 seilere som er litt hell kan få medaljer i Paris. Absolutt. Mm. Vi hadde jo en bransje siste OL, så det er jo nei, jeg føler at jeg er litt i siget nå. Mm. Men det er liksom alle andre sporter, og det er jo de i form av sponsorater, de store sportene som jo kanskje seiling fremdeles trenger, da. Mm. Mm. Du nevnte tidligere dette fondet som faren din etablerte som et moro å seile. Ja. Og det var jo på en måte hans credo, alltid skulle være moro å seile. Og det fremhevet han nå for alle som kjente han, at det skulle være moro å seile. Men der var det noen penger. Hvordan brukes de? Ja, det er jo etablert en stiftelse da, som vi i noen tilfeller gir støtte til noen aktive seilere. Mm. I tillegg til at det er jo en melgis som gjennom årene har jo vært kjøpt inn en melgis som da har vært en sånn plattform, en inngang for noen til å begynne å seile melgis. Mm. Og det er jo to lag da, blant annet Jare som jo, og hans team som kom inn via dette Mås greiene. Så det har vært en fin rekrutteringsplattform. Litt sånn stiller litt sånn vanskeligere å få inn folk de siste årene, men det er i hvert fall noe som vi bringer videre. Da, Du føler vel litt på at det er viktig å gi noe tilbake til seilsporten. Har du tenkt at du har en rolle innenfor administrasjon? Kan du tenke deg å ta et verv i Norges Seilforbund, for eksempel? Kanskje en gang. Ja. Jeg vil være veldig opptatt av det teamet jeg da er sammen med, og velger å være sammen med, at man tenker likt, da. Mm. Jeg tror man ser liksom i alpint og seiling, det er ofte med at man er sånn, veldig mange forskjellige med, men at man har et team og et felles mål vil jo være viktig for meg hvis jeg går inn i en sånn rolle. Uten at det tar ingenting med kritikk av dagens styr og stell i norsk seiling, men at når jeg liksom, det blir liksom med seilingen, når jeg går inn i den, så er det all in. Ja. Men det at man ikke tenker helt likt, det kan jo være fordel for dynamikken. Det er jo, men at man har de samme målene, det er jo det som er viktig. Frankrike har jo en litt annen måte å drive seiling på, for der er det jo klubbeide, eller kommunalt eide båter. Mm. Og det er et veldig godt trenerapparat som er betalt av det offentlige, så du kan gå inn og seile uten at det koster deg noe særlig. Mm. Og de har jo brakt fram mye gode seilere også. Kanskje særlig offshore, men egentlig også veldig gode seilere innenfor mange områder. Og det skyldes nok det miljøet som er der på nordvestkysten av Frankrike, skyldes det miljøet som er der. Og det er jo kunne være en modell. Mm. Og jeg ser det vel kanskje mer og mer i Norge også, at en del båter er klubbeide. KNS har jo, og mange andre foreninger har jo noen J70-er. Mm. Som du kan være med og leie og betale en sum i året som er ganske rimelig.
Og da kan du være med og seile den ganske mye. Jeg er jo... vi hadde en diskusjon rundt ligaseiling og nok en jentypeklasse. Mm. Jeg synes jo opptatt at J70 som en ligabåt og det tilbudet som er der, er det sånn når du kommer med baggen og seiler, er en veldig fin, fin form for seiling, og du får jo enorme rutine, og det er jo kortere regattaer. Ja. Klart litt sånne lengre regattaer og sånne ting, det er noe man da tar etter hvert, men jeg føler jo egentlig at ligaseilingen er genialt i forhold til å fylle akkurat det behovet og gi mange muligheter. Mm. Så og sånn sett så den båttypen i forhold til å holde vedlikehold og sånne ting tror jeg er veldig, veldig riktig. Mm. Så som klubbbåt og på en måte ligabåt så mener jeg at det har blitt en viktig del av seilsporten. Ja. For å gi mange muligheter og vi skal jo blant annet nå seile Mesternes Mester om en halvannen uke. Ja, du har jo god tradisjon der. Du har vunnet en gang og har vært på medaljeplass 2-3 ganger i tillegg. Jeg har liksom vært med helt fra å være i Kalterefar, var det Norges... Det var ikke Norges Cup eller noe sånt noe før det. Det var jo Express og 11 meter inn på Aker Brygge. Så jeg har jo vært med egentlig hvert eneste år. Ja. Siden det begynte vel i 2009-2010. Ja. Så, altså, det er en flott regatta. Nå flytter de jo da til Lysakerfjorden. Det kan jo være litt utfordrende kanskje, men vi får håpe at det er vind inn i fjorden også. Vi får håpe det. Ja. Hvem er det du skal ha med deg der? Johan Barne er jo ikke kvalifisert, så du må finne noen andre. Nei, det er jo da Thomas Mathisen som var med Johan og meg i Soling. Ja. Så er det Trond Soli som jo er med. Var det Trond Soli og Espen Stokland, ja, som jo da er med det sånne Ekspress og Melgis laget da. Ja. Og så er Trond med på 5,5 meter laget. Ja. Det har han jo vært i 100 år. Ja, ja, han har vært det. Det er vel den siste 11 årene, vel? Ja. Siden 2011, ja. 100 delt på 10, da. Mm, ja. Så han er, Trond har vært med på mange triumfer og har jo egentlig erfaring helt tilbake til 5,5 når du var med. Han svarte med Jan-Erik Duvi. Ja, det stemmer. Det. Og Jan Fredrik. Så. Nei da, så jeg ville jo, liksom snakker om seilingen og at jeg måtte ha holdt på så lenge, så er det takket være at jeg har hatt mulighet til å seile med så fantastisk flinke folk. Jeg føler at vi har hatt en kultur på laget som gjør at vi har det gøy. Og jeg tror aldri du kunne hadde orket å holde på med en sport i så mange år, som vi snakker om nærmere 50 år, hadde ikke vært for at dette er noe som man har det gøy, og det er sosialt, og man har liksom en gjeng da. Og ikke minst nå så er vi er jo 8-9 mann på laget, med Kristoffer Spone og brødrene Erik Paulsen og Kristine Horn Johansen, som seiler på en båt mot oss, og noen ganger seiler vi med hverandre. Altså, dere er på lag? Ja, hvordan fungerer det? Det er jo vårt lag Team Magda, da. Akkurat, ja. Som, jo, det fungerer jo veldig bra, fordi, som jeg sier, vi gjør hverandre bedre. Vi har mye moro, har mye sosialt sammen, og det gjør at man blir motivert til å begynne på en ny sesong, at man liksom ikke går lei da. Så jeg er utrolig takknemlig for alle de har seilt med gjennom årene, og ikke minst det teamet nå som jeg vil si, jeg vil nesten si at den sølvmedaljen vi fikk nå i VM, det er jo en team effort, og alle skal ha litt æren for den, selv om de ikke akkurat vært med å seile akkurat den spesifikke regattaen da. Nei. Så det er i hvert fall min filosofi, det er å ha et bra team og at vi er flere som kan gjøre hverandre gode, og det tror jeg ikke sikkert. Men det å ha et bra team, det skyldes vel to ting. Det ene er at det er hyggelig å seile sammen, at tonen i båten er god, og selvfølgelig at dere gjør det bra.
Ikke sant? Det simulerer, og da er det lettere å få mannskap til en god båt enn til en dårlig. Henger sammen, det. Og det har jo dere vært. Mm-hmm. Så jeg kjenner jo mange i den gjengen, og det er jo hyggelige mennesker. Så, mm-hmm. så det er vel ikke mye skriking. Skriker du noen gang, Kristian? Ja, det skjer jo det. Gjør det. Det gjør det. Og, faren din jo ikke. Og nei, han var litt annerledes. Det er nok... Det er nok litt mer krutt i kroppen på meg enn det var på far, men jeg tror liksom man må jo også være seg selv. Og så er det jo om å gjøre å finne denne grensen, og det er jo noen ganger man i team, ikke bare meg, men folk på laget som sier et eller annet, og så er det innskyld etterpå. Mm. Men det er jo kampens hete, altså det er jo full on, og da må du jo, ikke sant? Mm. Du kan ikke ta vekk det. Det der konkurranseinstinktet og den driven som gjør at man oppnår noe. Det må man ikke ta ved, men det må jo være liksom innen rimelighetens grenser, og det må jo bygge teamet opp og ikke ned, da. Nei. Du har sagt en del om det, men hva har seilingen betydd for deg når du ser det over lang tid? Liksom, hva har du gjort med deg som bedriftsleder, for eksempel? Har du gjort noe med deg som menneske? Har du blitt en bedre ektemann, bedre far? Liksom, har du noen verdioverføringer utover det å få noen medaljer? Det tror jeg nesten at det må nesten... Det må familien svare på. Men det er jo mange sammenlignbare ting mot det jeg har drevet og driver med i næringslivet. Mm. Både den reelle teambygging, sette seg mål, håndtere oppturer og nedturer, lære seg å være en god taper. Mange av disse tingene er jo absolutt overførbart, og det er ikke noe tvil om at at både jobben, som har jo vært veldig intens til tider, og i seilingen liksom har smittet over og at man kanskje har blitt mer komplett på det andre området. Da. Ja. Det vil jeg si. Ja, så seiling er jo, som vi vet, en nok så kompleks sport. Mm. Og det kan det jo være i næringslivet også, at det er mange faktorer som man skal plassere og få til å henge sammen. Men seiling er jo, jeg deler jo seiling inn i tre, liksom, tre ting da. Og det ene er det fysiske. Mm. Det andre er det tekniske, det å få båten til å gå og fungere, og at ting fungerer og går fort. Mm. Og det tredje er det mentale. Mm. Og fysikken, naturlig nok nå blir eldre, den er ikke der som når man var yngre, men jeg tror veldig mye det tekniske erfaringen med det, og det erfaringen rundt det mentale, som det mentale, det blir jo taktikk og strategi, og hvordan man mentalt håndterer laget og jobber sammen gjennom et mesterskap, det har man jo hatt. Der har man liksom en ballast som gjør at man klarer å henge med nå. Mm. Ja, så må vi trene litt. Plutselig må vi begynne å trene litt mer i treningsstudio og sånne ting for å kompensere for andre ting, da. Men, ja. Men turskjæring, det er ikke din bane? Du, Mikkel, når den regattaen er over, så skal den båten spyle av saltvannet, og så på med trekka, og så opp på land, og så er det ute i motorbåt. Ute i motorbåt? Ja, det tror jeg er viktig å få den avkoblingen, hvis du da skal seile tur etter en regatta. Det blir litt mye. Ja. Du sier ikke som Kong Harald at han egentlig ikke liker å seile, men han gjør det for konkurransens skyld? ja, man kan kanskje si det. Ja. Det er noe med det som er opplevende. Ja. Så det er miljøet på en måte som har brakt deg inn i seiling? Ja. Litt tilfeldig. Ja. Vi skal avslutte, Kristian, interessant samtale over en imponerende karriere. Mm. Men si meg først, hvor kommer navnet Bagdad fra? Ja, det er jo en litt sånn intern historie, da. Å si det sånn. Det var jo en... Det var en kveld etter Europamesterskapet i Melges i Barcelona i 1996, hvor det ble en livlig kveld, og vi var på
på et utested som het Klubb Bagdad. Ja. Og da var det mye moro som skjedde, og jeg må innrømme at den dagen så ble det en del øl, og når jeg våknet opp morgenen etter, så hadde jeg da kjøpt en båt. Ok. Ja, sånn ut på natten der. Så det er, ja, det er mye å si om den kvelden, men det er i hvert fall det som da kalte vi båten da, som ble kjøpt for Bagdad. På siden av har det vært teamet vårt. Ja. Så vi har det mye moro med det. Ja, så det er to mølgelser som heter Bagdad, ikke sant? Det er vel det. Mm. Ja, jeg synes at det var en verdig avslutning på en fin samtale, så tusen takk for at du tok deg fri fra bananbransjen og kom hit til oss. Takk for praten, Mikkel. Ses vi på fjorden snart? Det håper jeg. Ja.